Det er en viktig anerkjennelse at vi fortsatt er på topp tre blant de mest populære arbeidsgiverne for erfarne ingeniører. Vi tror det handler om to ting. At vi for det første har en kultur for læring og deling, og for det andre så evner vi å skape individuelle læringsløp for den enkelte innen fag og i prosjekt. Så er det ekstra hyggelig at rådgiverbransjen troner på toppen, og der skal vi være, for da klarer vi å tiltrekke oss de beste folkene når vi skal skape effektive og bærekraftige løsninger innen bygg og anlegg og fornybar energi for våre kunder.